god. Oh, fuck. Dude, let me see it. Let me see it. Oh, fuck. Like, that guy said it was really expensive, and it's already sold. We can't afford this. I can't afford this. I we're here by a favor. The sound girl? I buy weed off of her boyfriend. That's the only reason we're here. I paid him 500 kroner extra, and she said she would put in a good word for us. Okay, I don't have any more cards to play. Hon är ner detta, okej? You're my only client. Jesus! Alltså, but, du, nu, då fokuserar vi på det som ska ske här, och detta ordnar är... Hey. Sorry, we're just kind of trying to calm down from the situation from before. Okay. I'm just trying to smooth it out. I overreacted a little bit. I'm sorry about that. Sorry we're taking up your time. We're going to have him back. Mm. Things will run smoothly. Yep. We'll figure it out. Akkurat nå så knuste kullet mitt. Jeg liker å snakke om det. Det fliste seg opp helt, så akkurat nå så vet jeg ikke hvor jeg skal ta det videre, men det jeg kan snakke om, si noe om kull da. Ja. Bare late som ingenting. Det jo lys og mørke. Kull jo lys og mørke. Det ikke... Du prater bare. Kull jo det som... Det jo en bestanddel av all kunstproduksjon. Ja. Det jeg tenker veldig på her nå jo... Lys og mørke. Mm. Mørke, da trykker jeg hardt, skal langt inn i huden, inn i ringen under øynene, de litt dystre blikket hans. Pupillene. Og så har du lys som fraværet trykk, som motsatsen, opp her i høydene, toppene, i høygansene øyet. Og bare, det jeg kan sikkert si noe om mesteren fra 16 og 15. Vet du hvem som nesten ignorerte lys i sitt arbeid? Det var bestemor Jens Wold. Har du hørt om henne? Som kunstner? Nei. Kunne det vært mulig for deg å ha sagt at du har respekt for henne? Eller finne henne faglig interessant? Det har jeg jo ikke, jeg vet ikke henne. Jeg får kunsthistorisk interessant. Ok. Ja. Kan du få se? Jeg kan heller si noe om 1600-tallet og 1700-tallet mestre. Ok, det kan vi ta etterpå. Jeg tror vi har den. Ok, vi kutter den her. Super. Also, I have a little bit of a situation here. Yeah, då går vi till nästa bild med Amir. Amir, okej. Okay. Du är klar? Jag tänker att jag snackar lite om hur du blir representerat i media och hur du ser sammanhängningar här med faktiska porträtt. Okej, okay, yeah. Det ska vara intressant. Ja, yeah, okej, okay, ja. Yeah. Kunde jag bara ta en sista tissepause för vi börjar igen? Är det grejt att jag gör det? Ja. Yeah. Ja, yeah. Det går fint. Ja. Yeah. Vi ska få. Okej. Okay. Vi kan ta fem då. Okej. Okay. Det heter Chris. Vi kan ta fem nu alltså. Ska få lov till det. Kødder du? Du på besøk her. Ja. Du ser at jeg liten og vil bli større, men du hindrer meg med aktiv og privilegiert likegyldighet. Og det synes jeg så jævlig for å se. Nei. Herregud. Hold det nå. Jeg har eksplosiv diaré, ok? Iblant så føler jeg at jeg vet mer om verden enn andre folk. Jeg prøvde dop en gang. Det var som at et vindu ble åpnet. Sannhetsvindu. Det ekte livet vanskelig å finne. Har du sett den nye Joker-filmen?